Identiteten min er lagd av skuddsikkert glass, hard og rund, stor som en fotball. Den ligger på ei flat og grønn jord som er delt i to, og jeg ligger alltid på den riktige halvdelen. Jo da, vi må jo tulle litt, men akk, jeg tror nok min identitet er mer myk, skrukkete og uformelig enn hard og rund. Men den har et stivt skjelett inni. Et skjelett av nasjonal følelse, kristendom, kjønn, seksualitet og andre ting som jeg kanskje ikke er klar over. Og siden jeg ikke er herre i egen kropp, så er det vel bare å følge med på turen, sitte inni hodet og se ut gjennom øynene på verden som langsomt ruller forbi, utsnitt for utsnitt. De første minnene av noe som jeg husker ble kalt kunst, var blant annet fra en illustrert bibel vi hadde. Jeg husker ikke om det var det kjente verket, altså at dette var Doré, eller jeg tror ikke det. Jeg husker iallfall at det var et bilde av Munch der som jeg tror var noe sånn, det som heter Livets tre. Og det var et bilde som jeg husker godt, som hang nede i gangen, som var Det forestilte en stor hund som passer på et lite barn på ei strand, tror jeg det var. Jeg tror tittelen var Ingen er så trygg for fare som Guds lille menneskeskare. Jeg tror at det at jeg vokste opp i et indremisjonsmiljø, gjorde at jeg ble vant til at bilder og tekst gjerne måtte tolkes. Det var en mening som lå bak den bokstavelige uttrykket. Så for eksempel under andakter, eller jeg gikk på noe som het Yngres på bedehuset der, da jeg var fram til jeg var en sånn 13-14 år kanskje. Og da var det også mye sånn tolking av bibelsteder og litt sånn tanker og filosoferinger rundt hva det og det bibelstedet kunne bety. Navnet Jesus blekner aldri, sang de på bedehuset. Og de synger den vel ennå, vil jeg tro. Alle har et navn, alt heter noe. Noen navn er bleke, andre er lysende, som i neonbokstaver høyt oppe på en bygning i en by. Jeg har alltid syntes at navnet mitt, Tore Magne, er blekt. For et par år siden bestemte jeg meg for å gjøre noe med det. Jeg slo sammen Tore og Magne til Tore Magne i ett ord. Jeg søkte om navnebytte, men heldigvis angra jeg i tide og fikk stoppa det. Mer originalt, liksom. Jo da. Nei, du får stå for det du er, og heller få navnet ditt til å lyse, har jeg prøvd å tenke, med varierende hell. En serie med bilder som jeg har samla i ei bok som er kalt for Lupus.
Handler om en person som kanskje til forveksling er lik meg selv, og en hund, eller kanskje enda mer en ulv. Dette med dyr har vært veldig sterkt til stede helt siden jeg var liten. Og jeg hadde på ungdomsskolen en hund, en rottweiler, som het Toya, som jeg var veldig opptatt av. Og jeg drev med konkurrerte i dressur og ja. Den har nok prega mitt liv ganske mye. Ikke bare den, men alle slags dyr. Forhold til dyr har vært viktig for meg. Og så seinere tid så har jeg i lang tid egentlig ønska meg en hund, men ikke syns det har passa å skaffe meg en. Så da er det kanskje vært en løsning å tegne, samtidig som jeg kunne legge i mange andre følelser og tanker inn i disse bildene. Så det har vært en slags jeg kunne uttrykke, ikke, kanskje ikke akkurat livshistorie, men ja, noe av det som har skjedd i eller ja, noe av livet mitt. Men på en veldig overdreven og ekspressiv måte. Og ikke Det er jo ikke virkelighetstegninger, for å si det sånn. Det er jo fantasi, og det er ikke sånn at det som beskrives, har skjedd. Men det er jo nokså åpenbart for de som ser det. Det var i Nålestien 1, i Kristiansand, der jeg vokste opp. Jeg var kanskje 6-7 år gammel. Jeg hadde lært å strikke, og jeg tror det var av mamma. Jeg var begynt på det som skulle bli en bamse. Så vidt jeg husker, så var den gul eller gulbrun. Einart, fortalte mamma seinere, la jeg merke til at det var lys på rommet ditt. Det var over midnatt, så jeg gikk bort og åpna døra forsiktig. Og der satt du, i senga og strikka. Øynene dine var store som tinn tallerkener. Strikkeinteressen gikk nokså raskt over, men mange år seinere, mamma var sendt på sykehjem etter et fall. Og jeg var dratt til Kristiansand for å besøke henne. Der bodde jeg i eldreboligen hennes. Ved siden av godstolen var det en liten kommode. Der fant jeg strikkepinner og noe garn. Mamma hadde ikke strikka på årevis, så det måtte ha ligget der lenge. Ved hjelp av internett klarte jeg å legge opp maska, og var snart i gang med et strikketøy. Det tok litt av, og etter noen dager hadde jeg diverse lapper og flak. Hjemme i Oslo fortsatte jeg å strikke. Jeg strikka større og større flak, sydde sammen, og til slutt kalte de for mantler. Mantler for Maren, min mor, som døde i 2016. Når jeg har disse mantlene sammen med en mengde andre ting, tegninger, malerier, skulpturer, på det store atelieret i Oslo rådhus, så har mange av mantlene
forandra karakter. Ofte ganske voldsomt. Og det som før var jeg kunne kalle mantel for maren, kan jeg ikke kalle det lenger, fordi det er forandra kanskje på den måten at det er hengt opp på en helt annen måte, på skrå, eller jeg kan ha lagt det på gulvet, eller snudd opp ned, bak fram. Og noe som før kanskje utstrålte en varme, noe sentimentalt, kan nærmest blitt det motsatte. Altså ikke i forhold til min mor, men fått en helt annen betydning. Da hun var ung jente, hadde mamma sagt til noen venninner at hun ville bli skuespiller. Da hadde de svart: «I kor, ser jeg for meg. Du kan ikke bli skuespiller, du som har svart hår.» I en periode på kunstskolen fikk jeg undervisning i skulptur. Vi kopierte først noen greske statuer, og etter hvert modellerte vi etter levende modell. Læreren drillet oss i å se linjene, konturene. De skulle liksom gli harmonisk over i hverandre når vi gikk rundt skulpturen. Jeg modellerte først en litt lubben dame, ca. 25-30 år kanskje, og ble til slutt ganske godt fornøyd med resultatet. Som skulptur så hun imidlertid ut som en ung jente på 13-14 år. Men hun hadde harmoniske, levende linjer, noe uskyldig og noe litt klassisk over henne, tenkte det greske. Nå er det mer brudd over skulpturene mine. Det er flørting med det stygge, det ekle, det naive. Ikke Michelangelo, akkurat. Og han hadde neppe likt disse senere skulpturene, han som for mange år siden ble med meg hjem etter en fest. Vi avtalte å møtes igjen, men han var ikke så interessert i et forhold, sa han. For han ble ikke så tent på kroppen min, sa han. Og sa at han hadde sett for seg en kropp som var mer klassisk, mer lik Michelangelos David, som han hadde sett i Firenze året før. Far står på en fjelltopp og ser utover et landskap av omkringliggende fjell. Kanskje han kunne ha sagt at det er akkurat som et bilde, et maleri. Det tror jeg. I hodene våre kopierer landskapene maleriene. J.C. Dahl, Caspar David Friedrich. Far står breibeint og knipser et bilde av ei diger forvridd rot. Et ensomt bjørketre i storm. En isbre. Digre isblokker. Far står og far vandrer. Vandrer fra fjell til fjell. Og fjellene vandrer med far. Fjellene og far vandrer gjennom dype daler, over elver, over vann, over isbreer, blir blekere, nesten som skyer, mens de vandrer sammen videre og ut bak horisonten. Mamma pleide å sitte på sengekanten og lese i en bok som het Godnatthistorier for barn, tror jeg det var. Det var nok en bok med et kristent grunnlag. Den skulle sikkert, jeg tror historiene skulle være moralsk oppbyggelige. Det var spesielt en historie som jeg
var fascinert av. Det handler om noen barn som finner en skada fugl. De tar den med seg hjem. Det viser at fuglen har brukket beinet. Barna greier å spjelke beinet med fyrstikker og tråd. Og de pleier fuglen til den er frisk, og de kan slippe den ut igjen i det fri. Jeg ble veldig grepet av denne historien, og ønsket at jeg selv kunne finne en skada fugl som jeg kunne spjelke beinet på, og så slippe ut i det fri. Jeg fantaserte til og med om å kaste stein på en fugl, så den brakk beinet, så jeg kunne ta den med hjem for å utføre mine barmhjertige gjerninger, og deretter slippe den fri, og se at den flakser lykkelig av gårde, og nærmest kvitrer et vennlig takk tilbake, der jeg stod i vinduet og så på den. En gang var jeg bitten Gundersen, den lille bitten og den større bitten. Bitten kravler på gulvet, på fillerynene, på det glatte, brune linoleumet. Bitten med krøllene, på sykehuset, de lysegrønne frakkene, hendene med rosa fingre uten negler, øyet som betrakter. Stort og grått, et ørneøye, ørnerove, barnerove, utedoen, så det nye vannklosettet i den kalde, mørke kjelleren, skrekkmørket, det hvite vasketøyet, klesruller, tøyet som presses mellom gummivalsene, den emne lukten av kaldt, fuktig, hvitt undertøy, sengetøy. Den røde mannen. Badeplassen, de flisete, gule neglene, pisselukt i kjelleren. Ja, kanskje det var den døde bitten jeg gikk og bar på. Han som jeg tok livet av for over 40 år siden. Bitten som var med, helt til jeg dyttet han bakover, nedover, innover, bort. Men nå har han begynt å våkne til livet igjen. Han gnir seg i øynene, strekker armene bak hodet, liksom gjesper, åpner øynene og strekker armene ut mot meg. Kom, sier han, søvnig. Kom og legg deg her litt. Legg deg inn til meg. Det virker som en evighet. Sånn. Hold rundt meg en stund. Sånn som du pleide da vi var små. På den grønne sofaen, på gulvet, på loftet, i senga. I enga utenfor huset, høyt oppe i toppen av den store tunbjørka.